UEFA Champions League-turneringen som inneholder alt som vi har ventet på i lang, lang tid. Der de beste futsal-lagene møtes i en idrettshall. Turneringen som samler overskudd som går til Storkina. Og så det store spørsmålet, hvem står igjen med pokalen løftet over hodet til slutt som vinnere av UEFA Champions League? Blir det Lundenese mot Tryggheim? Vi husker jo den tidligere Tryggheim-spilleren Runar Kolnes som sikret seieren mot nettopp Tryggheim i fjor. Har de en sjanse i år også? Eller klarer Lundenese-lagene å forsvare titelen? Det bare å finne fram Napoleonskako, ta på seg smekko og nyte et deilig stykke av det som mildt sagt blir en fortryllende aften 2. mars i Ølenhallen. Dette kan du ikke gå glipp av.